Dette første bildet på utstillingen vår. Det heter Human Rights og menneskerettighetserklæring nummer 1. Dette bildet en ung mann som har levd hele sitt liv i flyktningleir i Betlehem. Den heter Aida Camp. Han tilknyttet en organisasjon som heter VM, som jobber med megling. Det en arabisk form for megling som heter Sulha. Og vi var på besøk og fikk lære dabke, som en palestinsk form for dans. Så selv om han har levd hele sitt liv i flyktningleir, så ser man at han har veldig stor livsforsett. Og han har masse energi som smittet absolutt over til oss. Og det litt av det handler om, egentlig å vise humaniteten, altså menneskene bak konflikten. Jeg hører masse media om terror og krig, og man får inntrykk at det det som skjer, eller at landet bare består av masse folk som lager bomber eller noe. Så vi vil vise at menneskene har sine liv, at de gjør sine ting. Og så har vi også ikke bare fakta, ikke bare som menneskerettighets ting. Vi har Bob Dylan, for eksempel. A dreamy dream alone is only a dream. A dreamy dream together is reality. Så det er future. Så har vi enda et foto her som Fatima Al-Qadi som har tatt. Det hovedfotografen vår som har tatt de fleste fotoene. Hand in Hand en helt fantastisk organisasjon. Det en skole som ligger i Jerusalem, hvor halvparten av elevene palestinere og halvparten av elevene israelere. På skolen så lærer de både hebraisk og arabisk, som veldig uvanlig. I hvert klasserom så det en lærer som prater hebraisk og en lærer som prater arabisk, og det en av hver rektorene. Så dette absolutt et veldig unikt, på en måte, som vennskapsprosjekt, hvor elevene på skolen får en helt annen kunnskap og kompetanse enn elevene på ordinære skoler, hvor palestinere og israelere lærer og studerer hver for seg. Og det å kunne velge å slåss mot krig med ikke-voldelige midler, det vi prøver å vise frem. Og så det var sånn veldig parallell til en kjempemobilisering, en kjempesamholdet som Norge og Oslo viste etter det tragiske som skjedde, og som også den samme spiriten som vi prøver å vise med Palestina og Israel.